Gunnar, din sanger, dine melodier, hva skal vi si om plata? Jeg kan i hvert fall si at vi har brukt lang tid, så vi har første forsøk på innspilling, var vel det minst 4-5 år siden, og så har vi bygd låta, og nå er vi ferdige, ja. Endelig. Ja. Men trommespillingen bak der, hva skal vi si om den? Det skrangler og går da, vet du. Det er vel kjøkkenavdelingen det, så det var, ja, prøver så godt den kan. Ja, så får vi se. Nyeste mann i bandet, hva synes du om de her guttene? Hva de har levert før og det du var med på her? Nei, hva de har levert før, det vet jeg ikke, men jeg plukket opp for et par år siden, og synes det er veldig artig å være med. Så det er jeg glad for. Rune, du er kjøgemester og orkestleder. Hva skal du si om platta deres? Den er spennende og omfatter mye. Vi kan si livet i en slags revy, vil jeg si. Ja. Platta, den får du kjøpt på hjemmesider og der du kjøper musikk, og så ønsker vi dere lykke til med konserten, gutter. Takk, takk. Tusen takk. Du er dog som ligger på barken. Det eneste er trengt.